Hei alle sammen, håper dere har det bra. Det er en stor glede for meg å ønske velkommen til seminaret Litterær geografi, digital analyse av stedsangivelser i litteratur. Mitt navn er Jens Morten Hansen, og jeg er seksjonsleder ved Nasjonalbiblioteket. Fremveksten av såkalt GIS-teknologi har skapt økt interesse for koblingen mellom litteratur og geografi. I dette seminaret vil et knippe eksperter fra inn- og utland presentere og diskutere ulike perspektiver på geografisk data i skjæringspunktet mellom tekst og kart, og demonstrere bruk av digitale forskningsmetoder for å analysere geografisk informasjon i litteratur. Seminaret er en del av serien DH Lab, hvor vi på Nasjonalbiblioteket med utgangspunkt i vår digitale forskningsinfrastruktur ønsker å rette et søkelys på utvikling av nye, innovative analysemetoder og forskningsteknikker innenfor digital humaniora og samfunnsvitenskap. Vi skal i tur og orden høre fire innlegg. Først skal vi høre Frode Lerum Boasson snakke om Hamsuns litterære geografi. Frode Lerum Boasson er førsteamanuensis i nordisk litteraturvitenskap ved NTNU i Trondheim, hvor han disputerte over en avhandling om Hamsun i 2015. Så skal Øyvind Eide snakke om digital kartvisualisering av litteratur, og hevde at det er mer enn bare stedsnavn. Øyvind Eide er professor i digital humaniora ved Universitetet i Köln. Han har en doktorgrad i digital humaniora fra King's College i London. Hans kanskje fremste forskningsinteresse er knyttet til nettopp forholdet mellom tekst og kart, som doktoravhandlingen hans fra 2012 er vitne om. Dana Danels er forsker og forskningskoordinator i språkteknologi ved Språkbanken Tekst ved Göteborgs universitet. Hun har fra samme universitet en mastergrad i datalingvistikk og en doktorgrad i naturlig språkprosessering. Dana Danels vil holde sitt innlegg på engelsk og snakke om utvikling av språkressurser og verktøy for visualisering av stedsnavn i svensk litteratur. Til slutt vil Lars Jonsson snakke om distribusjonell semantikk som litterær geografisk metode. Lars Jonsson er forskningsbibliotekar ved Nasjonalbiblioteket i Oslo og har en doktorgrad i lingvistikk fra NTNU i Trondheim i 1991. Kos dere med innleggene. Hei, jeg heter Frode Lerum Boasson. Jeg er førsteamanuensis i nordisk litteraturvitenskap ved NTNU. Og det jeg skal gjøre i dette foredraget her, det er å forsøke å utforske Knut Hamsuns forfatterskap ved hjelp av digitale metoder og i et geografisk perspektiv. Hamsun ble født i 1859, han døde i 1952 og levde i en periode preget av sterke globaliseringsprosesser. Han ble født i Lom, han vokste opp i Nordland, han reiste to ganger til Amerika. Han bodde i Paris og i København før han en lang periode flyttet hvileløst omkring til han til slutt bosatte seg på Nørholm som bonde for godt i 1918. All flyttingen påvirket nok Hamsuns litterære og politiske utvikling, og i Hamsun-forskningen så er det særlig to steder som har blitt viet mye oppmerksomhet. På fascinerende vis er Knut Hamsun både byens og naturens dikter. Ikke sjelden er begge stedene sentrale, som når Nagel beveger seg mellom Prestegårdsskogen og den lille kystbyen sentrum, eller når det avsidesliggende sanatoriet i siste kapittel rekrutterer pasienter fra urbane strøk, mens handlingen i Sult er lagt til Kristiania, befinner hovedpersonen i Pan seg på et lite handelssted i Nord. Linda Nesby oppsummerer fint hvordan de to motsetningene i Hamsuns forfatterskap kan sies å være naturkultur eller byland, eller sågar Norge-verden. Disse stedene har ofte blitt undersøkt i de siste årene ut fra begreper som vitalisme, kronotop, heterotop eller topos.
går vi litt mer konkret eller empirisk og geografisk til verks, så kan vi spørre hvilke steder og stedsnavn er det som opptrer i Hamsuns forfatterskap? Hvilke deler av Norge og verden er det egentlig som er representert? Finnes det en tydelig geografi i Hamsuns forfatterskap? Og i så fall, kan vi få øye på noen mønstre, eller i alle fall noen antydninger til geografiske mønstre hos Knut Hamsun? For å svare på disse spørsmålene, så har jeg forsøkt ved hjelp av forskningsbibliotekar Lars Jonsen, Nasjonalbibliotekets egen Petter Smart, og forsøke å lage kart over Hamsuns forfatterskap basert på en telling av de stedsnavnene som opptrer i forfatterskapet. Det vi har gjort kan deles inn i 6 steg gjennomført av, eller i Microsoft Excel, open source-applikasjon Jupyter Notebook og kartprogrammet ArcGIS, som er produsert av Esri. De 6 stegene her, det er å dele Hamsuns forfatterskap opp i 4 korpus, generere en stedsnavnsliste eller lage en stedsnavnsliste basert på en opptelling av stedsnavnet i forfatterskapet og manuelt tillagt navn som ikke denne opptellingen fant. Så gjøre selve analysen av stedsnavnene i forfatterskapet, be datamaskinen telle hvor mange ganger et stedsnavn opptrer. Så har vi gitt stedsnavnet koordinater. Og til slutt så har vi laget kart i ArcGIS, og i tillegg så er det å forsøke å generere en nettverksgraf over disse stedene, som kan gi noen indikasjoner på relasjonene mellom stedene i Hamsuns forfatterskap. Dette er de 6 stegene jeg har gjennomført, og basert på de dataene som disse stegene gir, så finner vi følgende kart over Hamsuns geografi. Dette kartet viser stedene som nevnes i Hamsuns forfatterskap, og som har koordinater. I tillegg så angir størrelsen på sirkelen hvor mange ganger stedene nevnes. Dermed så representeres ikke bare Hamsuns steder, men også hvor mange ganger de nevnes. Og sånn skal dette kartet forhåpentligvis gi en indikasjon på hvor sentrale de ulike stedene er for forfatterskap. Selv om kartet er lite og statisk, uten muligheter for å zoome inn og ut her, så går det likevel an å se at noen stedsnavn er ganske mye større og dermed mer representert i forfatterskapet enn andre. I tillegg så ser vi her at store deler av verden er representert, men at det er tydelige såkalte cold spots, altså områder uten særlig representasjon i forfatterskapet. Foruten Kina, India, Midtøsten og området rundt Svartehavet, som særlig stammer fra boken I eventyrland, som var en reiseskildring Hamsun utga i 1903, så er ikke Asia særlig representert. Da, det er heller ikke Sør-Amerika, foruten navnet, eller stedsnavnet på kontinentet Syd-Amerika, som opptrer 48 ganger. Heller ikke Australia eller Oceania er med i noen nevneverdige krav. Russland er derimot veldig høyt representert. Og når vi ser på de hotspotsene her, så er det åpenbart Amerika og Europa, eller USA og Europa. Vi ser også at Grønland er ganske representert. For de to verdensdelene som er hotspotsene her, så ser kartet sånn ut som dette her. Av disse kartene så kan vi lese at sammen med Norge, og da særlig Oslo, Nørholm og Nord-Norge, sånn som vi forventet, så er det Amerika, Tyskland, Frankrike, Paris, England, København og Berlin som er de mest frekvente stedene. Franco Moretti har fremhevet at en litterær geografi kan bety 2 ting.
enten studie av geografien vi finner i litteraturen, eller studie av litteraturen i geografi. Altså forholdet som blir vist frem i bøkene, eller hvordan bøkene eksisterer i verden. Og ser vi på brevene til Hamsun, så er det særlig sistnevnte som kommer til uttrykk. Siden det først og fremst er adresser og adressater som kommer til uttrykk i en brevsamling, så er det stedene Hamsun bodde og eller sendte brev til som er de mest frekvente. Altså hans adresser eller adressater. Og på denne måten så kan vi si at brevenes geografi gir en ganske god indikasjon på det litterære feltets geografi i Hamsuns tid, eller i alle fall til det litterære feltet Hamsun så seg selv i forbindelse med. Hvis vi går inn på litt tall som ligger til grunn for dette kartet, så er det mest frekvente stedet i Hamsuns brev Kristiania, som nevnes hele 1812 ganger. Dette kan skyldes mange ting, som for eksempel at Hamsun hadde mange kontakter som oppholdt seg i hovedstaden, at han oppholdt seg der en del selv, men kanskje særlig for at han fra og med 1904 hadde forlegger i byen. Også de andre stedene som Hamsun bodde eller oppholdt seg over lengre tid, som Nørholm, Paris, København, Lillesand eller Bodø, er tydelig i kartene når vi bare går litt nærmere inn. Ser vi på dette brevenes Europa, så å si, så er det de to siste som er de opplagte sentrumene i feltets, eller litterærfeltets geografi, første halvdel av Hamsuns liv, Paris og København, som utmerker seg. Det gjør imidlertid, eller det er ingen grunn til å se noen andre stedsnavn her, en del av de andre stedsnavnene i forbindelse med geografien, for eksempel Tyskland, Berlin, eller Grønland, som vi også ser her oppe, er ikke en del av det vi kan anta er det litterære feltet. Det er heller ikke England og Wien, og kanskje så indikerer disse stedene mer geopolitiske steder, eller steder Hamsun diskuterer i brev i forbindelse med andre emner, noe som da kan peke mot politisk interesse, for eksempel. Det kan vi også se når vi går over i sakprosa-geografi. Går vi over til sakprosaen, så ser vi nemlig at Hamsun skrev langt mindre sakprosa enn andre typer tekst. Dette gjør at sakprosa-korpuset er mindre enn de andre korpusene, noe som gjør at sakprosa-geografien også har langt lavere frekvens enn de andre. Så dere ser på tabellen her, så er det et stedsnavn som er 1880. Og 12 ganger nevnt er Kristiania, det er ganske mange da, så ser vi at det mest frekvente stedsnavnet i sakprosaen er 493, og det er stedet, eller stedsnavnet Amerika for hele kontinentet. Dette skyldes i stor grad at Amerika brukes hele 305 ganger i enkeltboken fra det moderne Amerikas åndsliv fra 1889, noe som gjør at det blir det soleklart mest frekvente stedsnavnet. Tar vi bort den boken fra analysen, siden den er såpass, gjør analysen såpass skjev, så er det likevel 188 forekomster igjen i andre tekster, i sakprosa-delen, som har ordet Amerika i seg. Dette gjør at det også er det fjerde mest representerte stedsnavnet i Hamsuns sakprosa, helt totalt sett, også uten Amerika-boken. Det er enkelt å koble en del av de stedene her med relativt høy frekvens til biografi og bosteder som Nørholm, Chicago, og Paris og Grimstad. Sakprosa er imidlertid også en teksttype der Hamsun ofte diskuterer geopolitiske spørsmål, og kanskje særlig fra og med Første verdenskrig. Hvis vi ser på Hamsuns sakprosageografi for Europa, så skiller dette seg også klart ut. England, Frankrike, Tyskland er de klart mest benyttede stedsnavnene foruten norske stedsnavn i sakprosageografien.
Som dere ser så er det også flere andre steder som nevnes, men da veldig sjeldent. Går vi over til fiksjonsverden, som jo er det som ofte er det mest spennende når det gjelder Hamsun, så finner vi følgende geografi. Det er faktisk overraskende mye, kunne man komme litt an på hvilke fordommer man selvfølgelig har, men det er store deler av verden som er representert. Her er imidlertid frekvensene enda lavere enn i sakposer-sammenheng. De er mye lavere enn i brevene, og selv om Hamsun skriver veldig mye mer fiksjon enn sakposer, så er det altså veldig mye færre stedsnavn i fiksjon. Selv om det er mange steder som nevnes, så nevnes de altså sjelden. Særlig gjelder dette internasjonale steder som sjelden brukes mer enn 70 ganger, samlet sett for hele fiksjonskorpuset. Et stedsnavn som opptrer hyppig er Amerika igjen, som opptrer hele 270 ganger, og er det reelle stedsnavnet i Hamsuns fiksjonsverden som opptrer oftest. Med unntak av Amerika så ser imidlertid Hamsuns fiksjonsverden ut til å være mer nasjonalt orientert enn geografiene som kommer til uttrykk i de andre korpusene. Dette ser vi ganske tydelig hvis vi ser til Europa fiksjonsgeografien, som peker mot at Norge er det absolutt mest hyppige stedet, at en del europeiske steder nevnes av og til, men at veldig mange nevnes få ganger. Ser vi på en måte baken for dette kartet og ser litt på tallene som disse kartene er laget på, så kan vi sammenligne disse stedene. De lave frekvensene tyder nemlig ikke bare på at det er en mer nasjonal enn en internasjonal geografi i fiksjonsverkene. Det peker naturligvis på at en fiksjonsgeografi preges av fiktive eller abstrakte steder som ikke lar seg plotte på et kart. Dette blir tydelig hvis vi sammenligner topp 15 stedsnavnene på tvers av korpusene. Leser vi denne tabellen fra venstre til høyre, så blir det tydelig hvordan de reelle stedsnavnene synker markant i fiksjonsverket. Samt hvordan de høye frekvensene knytter seg nettopp til byen og steder i naturen som vi tok utgangspunkt i. De fem øverste stedene i fiksjonsverkene er topos, eller abstrakte steder som byen, verden, jorden, skogen og gården. Altså steder knyttet til urbanitet og kontra natur. Skal vi få med de fiktive stedene her, pluss de uplottbare stedene som preger denne geografien samlet sett i en digital makroanalyse, så kan vi generere eller prøve å generere en nettverksgraf over hele forfatterskapet, der også fiktive og abstrakte steder blir med i analysen, noe som da ikke kan tas med på et kart, fordi de ikke har koordinat. Lager man en sånn graf som dette her, så fremstiller den en mer abstrakt eller topologisk geografi, eller topologisk rom, kanskje riktigere, enn kartene. Og den grafen her indikerer også tydeligere hvilke relasjoner som disse stedsnavnene inngår i. Det er i hvert fall det som er håp. Denne nettverksgrafen, den preges av streker og av farger, som dere ser. Ser vi på fargekodene, så viser grafen fire tydelige og ett mindre tydelig kluster. Det første er Norge-Tyskland-klusteret, som er gult, og her klustres en rekke sentrale land av geopolitisk interesse sammen. Her inngår interessant nok Grønland sammen med Norden, Moskva, Spitsbergen, Suezkanalen og Stortinget
som igjen indikerer den geopolitiske betydningen disse stedene kan ha. Kluster nummer to er byen Verden, og som er grønt, og dette klusteret samler topoene sammen med verden, jorden, skogen, havet og de fiktive stedene som Polden og Sellandrå, samt mange andre av stedene i Hamsuns fiksjon, for eksempel de i eventyrland. Kluster tre, Amerika og Europa, som er blått. Dette klusteret domineres av Amerika, men har også med London og stedsnavn fra landstrykkertrilogien som Doppen, noe som indikerer at disse stedene opptrer mer sammen med amerikanske steder enn av de tydelige geopolitiske, eller tydeligere geopolitiske klusterne. Altså fiksjonen er mindre tydelig politisk. Kristiania og København, som er lilla, kan knyttes til biografisk viktige steder, som Nørholmen, Lom, Kristiania og Paris, og ser ut til å preges av stedsnavn fra brevsamlingen. Det siste og langt mer utydelige klusteret er Bodø, Hamarøy, Larvik, som består av et fåtall steder og er veldig mye vanskeligere å gjøre et stort betydningsfull analyse. Men jeg vet ikke, ærlig talt, hvor mye man kan få ut av denne grafen. Vi har kartene, vi har denne grafen, og samlet sett så kan vi si at her kan den digitale analysen hjelpe oss med å gi indikasjoner på hvilke steder som preger Hamsuns geografi, og da med denne grafen også peke ut noen antydninger til mønstre eller kløstre for hvordan disse stedene relaterer seg til hverandre. Sammen med kartene så vil jeg si at denne grafen her peker ut en del spennende ting å undersøke videre, og da særlig med tanke på relasjonene mellom fiktive steder og de stedene som kommer til uttrykk på kartet. Hvilke relasjoner er det mellom de fiktive stedene og de reelle stedene? Dette bør jeg gå videre med til et eventuelt neste foredrag, og for nå så er det her jeg står, og vi må komme oss inn i konklusjonen. Den er jo ikke ekstremt oppsiktsvekkende, vil jeg si, men vi kan i hvert fall trekke noen få konkluderende bemerkninger ut fra det som jeg har kommet frem til foreløpig. Fungerer metoden? Fungerer det å gå digitalt til verks for å undersøke Hamsuns geografi? Ja, det er mange feil her. Det er OCR-feil, det kan være koordinatfeil, det kan være opptellingsfeil, men den fungerer sånn høvelig i forsøksstadiet. Kan vi identifisere en geografi eller noen geografiske mønstre her? Ja, det synes jeg vi kan. Brevene gir gode indikasjoner på det litterære feltets geografi. Sakprosaen antyder eller underbygger geopolitiske interesser som vi naturligvis visste om på forhånd, men kanskje kan de ved videre analyse peke på noen nyere og annerledes interessante ting enn vi har visst fra før. Og på et kart så er det veldig tydelig at fiksjonsgeografi 1 er fiktiv, og med noen få unntak så er fiksjonsgeografien 2 og langt mer nasjonal enn brev- og sakprosageografien. Tilsammen så vil jeg si at denne lille analysen, eller forsøket på en analyse av Hamsuns geografi ved hjelp av digitale metoder, kan peke ut en geopolitisk geografi hos Hamsun, og at det er noen ting som peker mot noen mønstre som vil være interessant å studere videre. Takk for meg. Hei, og takk for invitasjonen. Jeg heter Øyvind Eide. Jeg jobber på Universitetet i Köln, Institutt for digital humaniora. Og jeg skal snakke om kart, om kartvisning av litteratur,
og kommer til å snakke litt om hva som egentlig skjer når man gjør det, mer enn å vise veldig mange konkrete eksempler på prosjekter. Så for å starte, så går jeg til en forfatter som heter Ishiguro, som publiserte en roman i 1995 som het The Unconsoled, og jeg kommer til å snakke litt om kapittel 10 i den romanen. For de som ikke har lest den, så er hele romanen en nok så surreal ting. Underlige ting som skjer, vanskelig å forstå rommet i romanen, er vanskelig å forstå personene, de er usammenhengende, drømmaktige. Og det som skjer i det kapitlet er at vi har en bevegelse som vi skal prøve å forstå gjennom først å se på selve bevegelsen, hva som skjer, hvordan man kan uttrykke det i et annet medium, og snakke litt om hvorfor kart kan hjelpe oss å vise hvordan litteratur fungerer. Det her er et nok så banalt eksempel, så det kommer ikke noen sånne veldig store, spennende, overraskende ting, men det er for å vise hvordan medieforskjeller virker. Så kapitlet begynner med at hovedpersonen er på rommet sitt på hotellet. Han har akkurat gått, prøvd å få sove litt, men så blir han vekt. Han går ned i resepsjonen i Slåbrok. Hotelldirektøren sier at han må være med på en middag. Så de går ned i garasjen, kjører bil gjennom byen, ganske sakte, masse kø. Ut på landet kjører en nok så lang tur, i hvert fall en 20 minutter, en halvtime, antagelig litt lenger. Og havner i et hus, et slags festlokal ut på landet, der det avholdes en nok så stor og formell middag. Etter en del sider og en del forskjellige ting som skjer under middagen, så viser det seg at huset på landet har en gjennomgang til hotellet i byen. Så det betyr at først så reiser man en godt stykke ut på landet, er man i et rom noen timer, så viser det seg at det egentlig er en del av hotellet. Og en mulig tolkning er at reisa var en reise i ring, så man kom tilbake til hotellet. En annen mulighet var at det var en teleportering. Og en tredje mulighet er at du har et rom her som ikke er geometrisk, som ikke er realistisk. Enten at spisesalen er i to bygninger samtidig, eller at avstanden er inkonsistente. Og for å prøve å forstå akkurat hva som skjer ut fra hvordan ting fortelles, så skal vi bare vise noen linjer av teksten. I was very tired now too, Stephen said. I'll walk back with you. Walk back? Yes, I'm going to sleep in one of the rooms tonight. I often do that if I'm on duty early in the morning. So Stephen her er sønnen til hotelldirektøren. For a moment his words continued to puzzle me. Then as I looked past the clusters of standing and seated dinner guests, past waiters and tables, to where the vast room disappeared into darkness, it suddenly dawned to me that we were in the atrium of the hotel. I had not recognized it because earlier in the day I had entered it and had viewed it from the opposite end. Somewhere in the darkness on the far side would be the bar where I had drunk my coffee and planned the day ahead. I had no chance to dwell at this realization, however, for Stephen was leading me away with surprising insistence. Så hvis man i det hele tatt aksepterer at det er en noenlunde troverdig forteller, og hvis man ikke aksepterer det, så blir jo det hele nok så meningsløst, så er det helt tydelig at det er ikke noen reisering, og det er ikke noen teleportering. Det er et eksisterende faktum som var der hele tiden, men som hovedpersonen på et tidspunkt forstår. Så det er en eller annen form for inkonsistent avstand, ikke geometrisk, i reelt rom. Og i den situasjonen så ser vi at hvis vi forsøker å lage et kart basert på den romanen, så ser vi at det blir ikke så lett. Og det her er et spesialtilfelle av det man ser ofte i litteratur.
For eksempel at avstanden fra A til B er forskjellig fra avstanden fra B til A. Det er 100 meter til puben og 2 kilometer tilbake. Ting som kan uttrykkes enkelt i tekst, kan ikke uttrykkes direkte på kart. Det er fordi kart og tekst er to forskjellige språk, så å si. De har to forskjellige tegnsystemer. De mulighetene som forskjellige systemer har, har blitt brukt opp gjennom historien til forskjellige former for historiefortelling, fremstilling og visualiseringer. En av de mest prominente personene på 1800-tallet når det gjelder visualisering var Minard. Dette her er antagelig den mest kjente visuelle modellen han har lagd fra 1869. En visualisering av Napoleons franske angrepet på Moskva i 1812-1813. Bredden på den beige streken, eller søylen som starter til venstre, viser antall soldater. Det starter med 420.000, ender med 12.000. Det er en bevegelse til høyre, til Moskva, starter til venstre et sted i Litauen, og den svarte går da tilbake, tilbake toget. Så det betyr at det vi ser her er rom, Litauen til venstre og Moskva til høyre, tid, søylen viser hvordan soldatene beveger seg. I tillegg så har man en temperatursøyle nederst. Det er ikke så lett å se akkurat detaljene i det her, men den her er tilgjengelig også i gode reproduksjoner på nett, og vil vise en referanse til det senere. Så den typen kartografiske fremstillinger kan bruke til å fortelle historier, og som alle andre historier så er jo det her en hvor mye tas med og mye utelates. Som alle andre modeller så fungerer den fordi mye er utelatt. Og blant ting som ikke er med her er jo selvfølgelig hva som skjedde på russisk side, sivile tap og så videre. Det er en ren fransk fremstilling av en historisk hendelse. Så med det her som startpunkt, hva vil det egentlig si å visualisere litteratur på kart? La oss gå litt inn i tegnsystemer og hvordan de mediene er forskjellige på et helt basalt detaljnivå, og det her er like banalt som det ser ut. Det er bare for å på en måte ha fått sagt hva vi egentlig alle vet. Hvis du har teksten fra Bergen reiste jeg mot morgensola til Voss, så kan vi vel i grunn være enige om at den teksten ikke sier at Voss er sør-sørvest for Bergen, fordi ordet Voss står nedenfor og til venstre for Bergen i teksten. Så i en sånn tekst så er det ikke nord opp og sør ned. Tvert imot, retningen fra Bergen til Voss forstår man ved å se på ordet morgensola. Jeg forstår det selvfølgelig fordi man vet at Voss er øst og litt nord for Bergen, men morgensola viser at en reise fra Bergen til Moss går i østlig retning. På den andre side, i det øyeblikket man lager noe som bare ser litt ut som et kart, så vil mange lesere, seere øyeblikkelig tenke at jaha, her er nord opp. Det betyr at Voss er øst for Bergen, fordi det er til høyre på den figuren. Og det her er helt grunnleggende en av de viktige forskjellene mellom hvordan tekst og kart uttrykker ting. Og vi ser allerede her at det betyr at de ikke bare uttrykker ting forskjellig, men at de kan uttrykke litt forskjellige ting. Det er ting man kan si med tekst som er vanskelig å si med kart, og motsatt. Det her gjelder ikke bare kart og tekst i en mer tradisjonell forstand. Vi ser hvordan kartvisualisering av litteratur tar det fysiske, konseptuelle, det rommet man kan forstå fra teksten gjennom egne erfaringer, gjør det lesbart. Det baserer seg på en kompetent leser,
den leseren kan bruke verktøy, som dere ser en del av de andre foredragene her, så kan man ved hjelp av verktøy lage kart automatisk, men grunnlaget for de verktøyene og måten de lager kart på er basert på en forståelse av teksten, hvor man for eksempel sier at det er noe som heter stedsnavn, dette er kriteriene for hva et stedsnavn er, og har man et stedsnavn så kan man finne en plassering for det stedsnavnet. Så det rommet som ligger i teksten, som man kan gjenskape som kart, er et virtuelt rom som en leser kan forstå, og den prosessen kan mekaniseres basert på en mekanisering av menneskelig forståelse. Ikke nødvendigvis betyr, normalt, så vidt jeg vet, ikke betyr at datamaskinen forstår det menneskelige rommet, men at man mekaniserer den konseptuelle prosessen mennesket gjør. I Köln så har vi prøvd å jobbe med andre medier på en tilsvarende måte. Når vi jobber med kart, så er det viktig å fokusere på at enhver lesning av en tekst er en lesning, en bestemt forståelse. Derfor er det viktig å alltid ha en åpning for å lage flere kart, kart som endrer seg, interaktive kart, for å vise at et kart basert på en tekst aldri er en sikker, klar og udiskutabel visning av noe som er åpenbart i teksten. Det er alltid ting å diskutere. Så det vi uttrykker på kart er alltid en form for fortolkning, og ofte gjør vi det for å forstå tekstene bedre, for å forstå hva tekstene kommuniserer og hvordan de kommuniserer det. Men hvis man ser litt på andre medieformer. Det vi forsøkte for 3 år siden, det er et grunnfagskurs der studentene lager virtual reality-systemer. Og de fikk i oppdrag i grupper å lage noe basert på Brechts Der gute Mensch von Sichuan i virtual reality. Og det her er ett av eksemplene på hva de fikk til. Man får dessverre ikke sett det i 3D her og nå. Det kan man gjøre med mobiltelefonbaserte cardboards eller annet utstyr. Men det viser litt hvordan man forsøker å etablere en virtuell verden basert på et teaterstykke. Her er det et annet eksempel hvor man ser at det er mye mer tekstbasert, det er en helt annen visuell estetikk, det er en helt annen form for bevegelse, og man har utgangspunkt i en annen måte, så å si, å se verden på og se teater som medium på. Et tredje eksempel etablerer teater på en måte som på en måte er en teaterscene. Det lille huset der er sigarfabrikken i stykket. Men samtidig så er det et scenerom som ikke er et scenerom, fordi det også er rommet der den faktiske handlingen foregår. Så det er en slags lek med forholdet mellom scenerom og framstilt rom i teatersjangeren. Og det at vi brukte Brecht i det eksempelet og i det kurset er ikke helt tilfeldig, fordi vi prøvde å få studentene til å tenke litt forbi immersjon og total innlevelse i forbindelse med virtuell virkelighet, og prøvde å få et sterkere fokus på mediet som sådant. Så prøvde å forstå hvordan virtual reality som selvrefererende medium kunne lære oss noe mer, både om virtual reality og om hva teater er, og hva det eventuelt ikke er. Fordi det vi så når vi prøvde å lage studentene lagde de visualiseringene, virtuelle virkelighetssystemene basert på teater, så ser man tydelig de 3 eksemplene, og det var andre som gjorde det på andre måter, forskjellige aspekter på
på hva teater i en sånn virtuell verden kan være. Det første hadde klare henvisninger til filmhistorie, Lars von Triers Dogville. Det andre hadde et mer tradisjonelt dataspillformat, hvor man beveger seg rundt, og man har en for dagens dataspill nok så enkel, men tross alt en dataspillestetikk. Mens det tredje var mer en tradisjonell visualisering av en teaterfremstilling med scene og publikum og teatersal og sånt. Så det eksemplene viser i sum er et medium som da prøver å finne ut av hva virtual reality som medium kan være, finne ut hvordan det forholder seg til teater, og også hva teater kan være. Nye medier er jo normalt basert på refortolkning av aspekter fra tradisjonelle medier. Det så har man sett i filmhistorie og andre mediers historie. Så hvis man ser på det her som en visualisering, så kan man jo spørre seg hva er den visualiseringen, hva er det et kart over? Det er et kart over seg selv som medium. Det er en diskusjon av hva virtual reality er. Det er også en diskusjon av hva teater er, og hvordan de to mediene forholder seg til hverandre. Er det i hele tatt rom for å tenke teater i virtuell virkelighet, eller blir et sånt system enten dataspill eller tredimensional film? Er det mulig å tenke en teatralitet uten skuespillerkropper, for eksempel? Teateret viser jo det som ikke er synlig, handlingsrommet, gjennom et nærvær, gjennom det som er synlig, skuespillerne på scenen. Virtuell virkelighet viser jo også det som ikke er der, men det gjør det på en annen måte og gir en annen opplevelse. Er det mulig å gjøre transformasjoner mellom de formene, og hva kan man lære av det? Så det mer generelle spørsmålet er, hva kan man lære av å transformere mellom medier? Vi lager jo kanskje av og til kartet av tekster for de vi synes det er morsomt, eller fordi det er en interessant utfordring, men spørsmålet er jo, hva gir det oss? Hva kan vi lære av det? Og i den forstand så er tekstbaserte kart et særtilfelle av det å skifte mellom medier generelt. Og det har alltid vært en måte å forstå medier på, uttrykke dem i uttrykke ting i ulike medier. Fordi ulike medier uttrykker ting på ulike måter, og en overgang fra et medium til et annet er alltid en tolkning. Man diskuterer jo en masse adaptasjon av bøker, romaner, noveller i film, hva slags tolkninger man gjør, akseptable, ikke akseptable tolkninger, og så videre. En svensk forsker som heter Lars Ellerström sier at every medium has the capacity of mediating only certain aspects of the total reality. Så poenget er at det finnes en totalitet som kan uttrykkes, hvorvidt det er virkeligheten eller ikke, er et annet spørsmål. Og hvert medium har tilgang til, så å si, en større eller mindre delmengde av den virkeligheten. Det styres av tekniske begrensninger, men det styres også av estetiske lover. Estetiske lover brytes jo, og ikke minst de siste 100-150 årene i kunst, litteratur, andre medier, så har det å bryte reglene, pushe grensene, har vært en viktig del av hva det vil si å lage kunst. Men vi kan også se hvordan det kan brukes til å oppnå effekter i læringsprosesser. Poenget her er at medieforskjellene kan ses på som begrensninger. Jeg kan ikke uttrykke det her på et kart, det her kan jeg ikke si med ord, og så videre. Men forskjellene er også produktive. De skaper spenninger, de synliggjør ulikheter, begrensninger og muligheter.
Kart er symmetrisk i den forstand at avstanden fra A til B må være lik avstanden fra B til A. Tekster er ikke symmetriske på den måten. Tekster har andre begrensninger, for eksempel når det gjelder oversikt, som kart ikke har. Virtuell virkelighet, som kanskje prøver å finne en plass mellom spill, film, simulasjoner og så videre. Hva kan medier være, og hvordan kan vi bruke virtuell virkelighet til å forstå andre medier? Viktig ting her er selvfølgelig, som sagt, at et tekstbasert kart er ikke tekstrommet. Trykte eller håndskrevne tekster er visuelle ting i seg selv, men mening skapes på en annen måte enn den gjør i bilder og kart. Og så finnes det alltid overgangstilfelle, grensetilfelle. Rommet i teksten som man lager kart basert på, er det rommet man finner ved å lese og forstå teksten. Derfor er det rommet alltid basert på en menneskelig fortolkning, selv om den fortolkningen er uttrykt i et dataprogram. Kart må derfor alltid være flere, de må være ustabile. Det er alltid en foreløpig prosess, hvor det ikke er noe endelig svar. Vi må alltid lete videre, leke videre. Et annet interessant spørsmål er, hva er et virtuelt virkelighetssystem basert på teater egentlig basert på? Er det basert på teaterteksten? Ja, studentene leste jo sin Brecht, må vi gå ut ifra. Er det basert på tidligere framføringer som man har sett? Er det basert på filmversjoner? De hadde i hvert fall tilgang til en filmatisering fra 1962. Det er jo sånn at når man leser en tekst, når man ser et teater, så gjør man aldri det i et vakuum. Det finnes alltid en forbindelse til andre aspekter. Og man ser jo i alle tre virtuelle systemene at de helt klart har koblinger til andre medieuttrykk, for eksempel Dogville. Så det jeg prøver å komme fram til her er at når vi transformerer mellom medier, når vi lager kart basert på tekster, når vi lager andre visuelle systemer basert på tekster eller framføringer, så er det noe som gir oss en bedre forståelse av tekster, i hvert fall kan gi oss en bedre forståelse av tekster. Det er noe vi kan bruke for å forstå verden, litteraturen, bedre. Og det er derfor det er meningsfullt å ta en samling av litteratur, kjøre den gjennom et dataprogram, se hva som kommer ut på kartet, fordi det gir oss en annen forståelse av hva tekstene betyr, hva de er, enn vi får ved bare å lese dem. Men uten å lese tekstene, så er det hele nok så meningsløst. Så det her er et tillegg og ikke en erstatning. Så det dreier seg om visuell lesing. Vi leser et visuelt rom ut av tekster. En visuell tenkning som selvfølgelig er basert på at vi har kropper og en eller annen form beveger oss rundt i et rom. Og det dreier seg om visuelle transformasjoner. Vi forstår verden bedre når vi bruker forskjellige medier, når vi har ulike begrensninger, når vi ikke kan gå ut, når vi ikke kan gå i teatret og se virtuelle forestillinger, så gir det kanskje også et rom til å forstå ting bedre. Eller som vi prøver å gi studentene, gjennom digital praksis, så kan de også få en dypere teoretisk forståelse av det de jobber med. Til slutt så vil jeg bare vise noen få referanser til noe av det som er brukt i den fremstillingen. Og sist, men absolutt ikke minst, takk til de studentene som lagde de systemene dere har sett. Tusen takk for meg. Hello, my name is Dana Danels. I am a researcher
from the Department of from Språkbanken text at the Department of Swedish, as a part of the University of Gothenburg. In this talk, I will present our work on developing language resources and tools for geographic visualization of place names in historical Swedish literature. This presentation describes our work on developing language resources and tools for geographic visualization of place names in historical Swedish literature. The work presented here is carried out at Språkbanken Text. Språkbanken Text is a language technology research unit at the Department of Swedish at the University of Gothenburg. It is a division of Språkbanken, the Swedish language bank, that is a national research infrastructure founded for the period 2018 until 2024 by the Swedish Research Council. It is the main node in Swedish CLARIN, a Swedish Common Language Resources and Technology Infrastructure. It is also a CLARIN B center, which means all the tools and resources we are developing at our unit are available as part of the European research infrastructure provided through CLARIN-ERIC. Språkbanken Text consists of a group of experts and research engineers. The work at Språkbanken Text involves the development and maintenance of linguistic resources, both corpora and lexicons, and tools for free online use by researchers representing different research fields, such as language technology, linguistics, social sciences, and other humanities disciplines. Språkbanken Text is active in meeting CLARIN's goals, such as to adapt and develop language resources and tools as research support in humanities and social sciences, share and make language resources and tools freely available to scholars of all disciplines. The corpus resources offer access to a vast amount of written historical and literary texts. These resources have been digitized as a part of the corpus infrastructure of Språkbanken called CORP. CORP ensures easy access to Swedish text corpora. Annotations on different levels of the text, such as information about the source document, the word classes, and syntactic roles of a sentence that have been added to the text, allow for sophisticated access through refined queries. Here is an example of a search results of place names in the famous two-part work, The Wonderful Adventures of Niels Holgersson, by Selma Lagerlöf. What we see is a concordance with all the name entities in the center. When we put the mouse over a certain word, we get information about its linguistic annotation and other information that is available in the text. And these are given on the right and side in the screen. So for instance, here, if we mark the word Småland, we can see on the right-hand side that is the corpus that is we found this word in is corpus literature banken. The text attributes, on the text level, we find text attributes specifying the title of the work, the business Holgersson on the Boaresa 2, the author, which is Lagerlöf Selma. We can see information about the pages, what year it was printed. Looking at the word level, we see the information about the word class, its morphology, word sentiment, entity type, and dependence tree, if we like. If we have information available from our name entity recognizer, it is usually also available there. So since we identify many place names in the text
We also would like to visualize them on a geographic map. For this, we use Geographical Information System, GIS. I believe many of you already are familiar with GIS, but just to briefly summarize, GIS is a system for capturing, checking and displaying data. Data is usually presented in a form of point, line, pixel, or polygon that can be combined with data that are in table form or already in map form. It is well suited for mapping data, but also allows to explicitly research the geographic aspects of the data and change over time, a feature that is particularly favored in the digital humanities. Multiple layers of information can be displayed on a single map, like river, roads, pollution, population. And these are very useful if you want to visualize archaeology, sites, and places. GIS can today ensure a convenient and efficient rendering of geographical information in real time. Perhaps the most known source for providing a search interface to the contents of tens of millions of computers on the internet, together with free of charge digital maps for everyone to use, is Google Maps. The development of digital maps supported by different map server providers is to a large extent driven by the needs of the industry, whose requirements ranges from weather maps to road information obtained for GPS data. Because of this focus, geographical locations which are found in older literary texts are usually not available. Here we see an example of a word we do find in Google Maps, and it is the word Wetzstorp. But if we look at another example for the word Trovero, which is a spelling variation of Trovero, we can see that the problem with this application is that the place is missing. Another problem concerns no longer existing place names. For example, the capital of Norway, which is being referred to as Christiania when mentioned in novels between 1600 and 1800, although it appears among the alternatives by Google Maps, we do not have information about the time period when the time was commonly used. It is in the, we find it on the third place, but if we don't have additional information, we don't know how to choose which one of them to choose. So our motivation for developing our own solution for geographic visualization of place names is the fact that freely available digital maps are naturally not optimized for all kinds of applications, especially for applications whose purpose is to present historical information to users and have meaningful data associated with these maps. In our work, we want to have meaningful data to be able to answer research questions like, where does the plot of the story take place? What are the spelling variants of a place name for a certain period? How has the location of places changed over time? The Geographical Information System at Sprogobank and Text exploits the open source server called GeoServer with possibility to combine geodata from different sources. Other open source geographical data we include are GeoName Place Name Database, a geographical database covering all countries in the world and contains over 11 million place names, OpenStreetMap dataset, maps and structured databases over Sweden, Landmateriet place name and geodata based on certain time periods, and Riksarkivet database containing digitized versions of older geometric maps. Here is an overview of our method. The literary text is fed through Sprogobanken text annotation pipeline,
where information about the morphologies and syntax is assigned automatically. The text is also annotated with information about name entities by the name entity recognizer, a method which is also fully automated. Next, place names that are found in the text are added to our local enriched place name database. The map server application, GeoServer, retrieves place names coordinates from the database in order to render geographical maps for a given set of place names. It then generates either a static or dynamic map. So there are specific research problems related to historical and textual data as well as to the Swedish language that we address. How to recognize place names in historical texts? NER does not always succeed in finding all occurrences of these because of lack of standard morphology and because of morphological variation. The other question is how to render digital maps to present historical locations. Because of missing place names in the database or missing place name coordinates. Spelling variation of place name is very common, in particular in the northern part of Sweden, where place names originate from both Finnish and Sami, and occasionally Russian. For example, in a text collection from 1970 to 1829, we find a place name Lapland and Lapaldia, which are spelling variants of the province Lapland, located in the northern part of Sweden. These variants can often be found on the basis of Levenshtein distance combined with more specific linguistically informed method for distinguishing not only between different spelling variants, but also between different variants given a certain period. When a new combination of spelling variant and period is discovered in the text, it is added to the place name database. To deal with morphological variation, we use the model for predicting morphological variation for modern Swedish and plug in an extra morphology for old Swedish. A denamed entity recognizer and annotator we employ for annotating place names in Swedish literature automatically extract names across large collections of texts. It is based on modern domain independent gazetteers. And here's an example of a text that has been annotated with information about name entities. So we have name, we have place, we have person. Shown in this particular example. Because the NER application is based on modern domain and independent gazetteers, some of the place names appearing in old literary texts are not always recognized. To achieve a higher degree of accuracy, this process is combined with place name lexicon for specific time period. As a result, we are able to extract the majority of place names from any given text. A Spokbank and text place name database is an enhanced version of the GeoName database. It differs from the GeoName's database in at least three ways. One, it contains fewer redundant place locations. If two or more place names, which we consider identical, occur within 3 kilometers of each other, only one of these occurrences is added to the database. It has additions of spelling variants found for particular place names and time period, derived from our automatic processes. And the last is additional place coordinate entries for place names from different periods. This database is used by GeoServer to render a geographic map for a given set of place names. It generates either static or dynamic map. Here we have an example of a static map of the famous work De Goran by Carl Jonas Löwe Almqvist from 1838.
In this work, we have a focused geographical area where the travel takes place by steamship on the Lake Mälaren, and after the town Arboga by horse and carriage to Linköping. The main characters, Sarah and Albert, mention places in the province Vinstriotaland, where Albert has its roots. So our map renders the place locations they mention. These are numbered in the map. And under the map, we see a list of these names. The one shown in parentheses is an older spelling variant of the place. Another example of a dynamic map. In this kind of the kind of text we're dealing with, place entities are normally found throughout the whole document. The reader might lose track of where the story takes place. In particular, if the plot of the story ranges over a wide geographical area. For example, in the classical August Strindberg's letter, more than 50 place names are mentioned. By rendering a dynamic map of the actual existing locations of the place names mentioned in the text, the reader can explore their geographical locations. To conclude, at Språkbanken and Text, we are developing methods and tools for the automatic analysis of historical Swedish literary texts. Open source resources provide us with new opportunities for visual and geographical information of place names found in our texts. Some of the challenges we address concerns orthographic and morphological variation, missing place names and coordinates. These challenges form a central part of the work at our research unit. Our current research involves combining different time-focused resources to explore how place locations change over time. Thank you. Jeg heter Lars Johnsen, jeg jobber ved Nasjonalbiblioteket og arbeider med DH-laben der. Jeg jobber en del med utvikling av hjelpemidler for forskere til også å få adgang til materiale, spesielt opphavsrettslig materiale. Så i dag skal jeg snakke om geografi og distribusjonell semantikk og koblinga mellom ord og betydning. Så temaet er geografi og distribusjonell semantikk. Så jeg skal si litt om hva distribusjonell semantikk er, men vi starter med problemet i første omgang. Og problemet er når du finner ord i en tekst, så kan de ha forskjellig betydning. Det kan være forskjellige kategorier. Så for eksempel hvis vi ser på en par setninger her, som Ibsen er større enn Shakespeare, så hva står Ibsen for? Er det kroppsstørrelsen vi snakker om? Det er det ikke, men det er Ibsen da som forfatter, og forfatterskapet som han snakker om, og det er ikke Ibsen som person som står her. Likevel hvis jeg sier Molde spilte over på Kristiansund, så vil Molde og Kristiansund her ikke være geografiske områder. Det er knyttet til geografiske områder, men det er ikke det står for. Molde og Kristiansund her er navnet på fotballag. Et annet eksempel er Malvik bor i Malvik. Så kollegaen til Frode Båsson, som har snakket tidligere i dag, heter Anders Kari Malvik, som bor i Malvik. Den første forekomsten av Malvik er en person, den andre forekomsten av Malvik er et sted, et geografisk område. Så det som er problemet, så problemet da i en tekst, og så avgjør hva som er hva. Finn ut det ene er, hva er det, når er et ord, står det, og er et navn, når er det et sted? Hva annet ting kan det være enn navn og sted? Kan det være et forfatterskap? Kan det være en restaurant? Hva kan det være for noe? Så det er det store problemet, finn ut egentlig hva er det ordene betyr, og hva de står for. Så det her er da generelle problemet, da, betydning og klassifikasjon. Så det bakgrunnen vi tar da, er det som går på distribusjonell semantikk, da, som er hentet sitatet fra Andrew Piper, den boka Enumerations. Og det vi skal fokusere på her da, er særlig den punkt B, som er hervet ut,
Og det er at et ords betydning er knyttet til hvor ofte det forekommer sammen med andre ord i en gitt kontekst. Og det vi skal si litt om da, hva den konteksten kan være for noe. Så i tillegg da, så har vi da punkt A, det at betydningen er knyttet til hvor ofte det forekommer, og hvordan de relasjonene mellom ord da, er avhengig av skala, det vil si hvilket nivå det er på, som er mellom skala her, og så videre. Men det som er viktig da, det at de bruker at ordet tied, det vil si knyttet til, et ord som er knyttet til hvor ofte de bruker, det er ikke bruken, men det er bare knyttet til det. Så spørsmålet er å finne den anknytningspunktet til hvor ofte et ord brukes. Så det som er problemet vi ser på da, er da i geografi. Så hvis vi nå tar hvilke ord geografisk, og har da den setningen jeg trodde Malvik bodde i Malvik, så kan vi da se på disambiguering på setningsnivå eller dokumentnivå. Og for å analysere den da, så kan vi da se på hvilke ressurser vi har i Nasjonalbiblioteket. Og Nasjonalbiblioteket har da to sett med ressurser. Det ene er den som kommer fra Språkbanken, som er da et Norwegian Name Entities, og det er et prosjekt hvor du jobber med annotering av tekst og forteller hva som er entiteter og hva som ikke er det. Som er basert da på Norsk Dependensdebank, som også er et prosjekt som blir gjennomført ved Nasjonalbiblioteket i 2013-2015. I tillegg har vi da en DH-lab og mer eksperimentelle metoder for oss å jobbe litt med navngjenkjenning. Jeg skal si litt mer om den akkurat nå, litt av DH-laben og litt de metodene vi har der. Så vi har flere betydninger da, og som er knyttet til et enkelt ord. Så hvis vi tar ordet Tromsø for eksempel, så vil da den ha, kan bety flere ting. Da. Det betyr ene kan stå for selve stedet, det vil si det geografiske området Tromsø. Så hvis vi ser på selve ordet Tromsø, så kan vi finne kontekster som kan lage et eller annet nettverk som det er knyttet til. Og en måte å lage sånne nettverk på, det er via den DHLAB-kommandoen som gir oss adgang til tekstene. Og dette er basert da på den N-gram-ressursen som ligger i Språkbanken, og som Nasjonalbiblioteket har en webside for. Og det er bare å google N-gram, så kommer dere frem til den siden. Men den gir oss basert da på trigram, i hvilke kontekster, det vil si om Tromsø, så det kan være Tromsø og omland for eksempel, det kan være Tromsø og Bodø. Så lager vi et graf, da den grad to ord står ved siden av hverandre i en koordinasjonskontekst. Når vi gjør det, så får vi opp en graf, som dere ser på bildet her. Nå er det kanskje ikke så mye å se ut av den grafen, så den må gjerne studeres i ro og mak, men vi har mulighet til å drive analytisk arbeid på en sånn graf. Dere legger merke til at, som man kan skimte inn i grafen, da, det er at det er enkelte sirkler der med farve på, og farvene indikerer egentlig kløstring eller gruppering som den grafen gir. Jeg skal ikke gå inn på akkurat hvordan den kløstringen skjer, men med en sånn kløstring da, så kan du få ut forskjellige, som vi kan si da, er en form for en eller annen form for betydningsklassifikasjon, da, eller diskurser for Tromsø. Og de diskursene blir da det som gir den anknytningspunktet, som var nevnt i Piper sin punkt B. Det vil si at det er den konteksten som det ordet står sammen med, eller hvilke ordet står sammen med, i den koordinasjonskonteksten som bestemmer da hvilken knyttet til betydningen Tromsø. Så da ser jeg at vi har Tromsø og Narvik som ett område, da finner vi da særlig de skal si nordnorske ordene, Tromsø og Narvik. Vi har også Trondheim-Bergen hjemme. Vi har også et enda lenger nå, Kirkenes, Hordaland, litt forskjellig, litt ymse akkurat den her. Vi har Bardufoss og Finnsnes, og her går det helt ned til Tønsberg. Den interessante gruppen som kommer opp her, det er den Rosenborg-Glimt. Og det er fordi Tromsø har også en betydning at det kan referere til et fotballag, og det kommer frem her. Så da får vi frem Rosenborg og Glimt, så Glimt er både Glimt og Lyn og Lillestrøm, som også er et stedsnavn, men det kommer opp som sammen, gruppert sammen med fotballagene her. Så det betyr at Tromsø da, i den konteksten, i diskursen for Tromsø, blir brukt sammen med Lillestrøm,
så kan jeg si at Tromsø da står for fotballaget og ikke stedet. Og likadan omvendt da for Lillestrøm også, om vi vet uavhengig vis om Lillestrøm er et sted eller ikke. Så her finner vi da, av de her plassene her, så er det bare det er Lillestrøm, og så er det Vålerenga, og Stabæk da, Strindheim, som er steder. Ellers så finner vi også fotballag, sånn som RBK og BHK, i den gruppa her. Så da kan vi rulle ned forbi, og dere kan se litt på dem etter hvert som de bare forsvinner. Der får vi interessant, og så får vi da en liten russisk eiendelse i sammenheng. Pluss at det kommer også da, med sånn kommuneord ute. Så hvis vi nå ser på da, den DH-lab-modulen, så kan det da ligge det da en eksperimentell pilot for å drive navnkjenning og skille da mellom navn på setningsnivå. Det vil si disambuere Malvik og Malvik. Så det kommandoen heter rett og slett NERL, og NERL står da for Named Entity Recognition, og den skiller da mellom sted og geografi, bare det. Så av den kan det settes opp til å gjøre andre ting. Så det er mer ting enn akkurat bare det, men da kan vi se på for eksempel en viktig ting innenfor navngjenkjenning som man er interessert i, altså skill mellom en organisasjon eller institusjon og produkt. Så for eksempel Aftenposten. Så du kan si at Ola jobber i Dagbladet, men leser Aftenposten. Så da vil Aftenposten være avisa, mens Dagbladet står for organisasjonen eller institusjonen Dagbladet, og ikke nødvendigvis avisa. Så det er også den tvetydigheten du har. På bilnavn er det typisk også, så Ford for eksempel kan stå for både hver person, Henry Ford, det kan være selve firmaet Ford, og det kan også være en bestemt bil av Ford. Så når jeg sier at jeg så en Ford borte i gata, så var det å være referert til bil. Men du kan si at jeg jobber hos Ford, så vil det være at jeg jobber i organisasjonen. Og stod nettopp ved stedet, og Henry Ford da oppfant samlebåndet, så vil Ford der da stå sammen med Henry og referere til personen Henry Ford. Men den, det som er uavputtet fra NRI, så den gir du da en tekst, og så vil da teksten komme tilbake. Og da har han plukket ut ord inni der, og foreslår da om det skal være person eller sted. Og da vil jeg si at den første forekomsten av Valvik har han foreslått skal være person, mens den andre forekomsten skal være et sted. Så det betyr at den har klart akkurat på det lille eksempelet der. Og da på setningsnivå. Så det jeg skal vise dere etterpå, da, det er hvordan dette kan gjøres på dokumentnivå. At vi kan ta, at det vil komme forskjellige forslag på setningsnivå, som så kan aggregeres opp og gi da et bilde på for eksempel et dokumentnivå. Så den boka jeg skal bruke, da, det er som dere også kan bruke og sjekke med, det er hentet fra Bokselskap, som da leveres ikke har en par hundre bøker, som delvis mange av dem kommer fra Nasjonalbiblioteket, og det er bøker som ligger i fri, som ikke lenger er noe copyright på, så den teksten her er helt åpent tilgjengelig. Så det jeg har gjort med den teksten her, at jeg har lastet den ned fra den nettsiden her, Bokselskaps nettside, tatt en HTML-versjon, og hentet ut teksten fra den, og gjort da en, hvis vi ruller tilbake igjen, gjort den kommandoen her på den teksten. Så jeg satt ned, og så tatt hele den boka, og lagt som argument ned. Og med det resultatet får jeg liste over foreslåtte personer. Så det jeg får da, er at den tar, hvis dere ser på den lista her da, så vil du se det, hvor ofte den har foreslått at det navnet er en person, hvor ofte er det et sted. Så Balto for eksempel, som er en av dem som reist med Nansen på den turen, har fått 73 forslag som person og 23 forslag til å være et sted. Men ellers ser vi da at den blå her da, betyr da at vi har sortert noe på person, så det er en annen ord da, som har fått høy score på person er Grønland, men den er oftere sted, så derfor er den blå der, så den er egentlig sted, mens da den andre, de andre her er navn. Men så dere ser da at den topplista her, Balto, Sverdrup, Didriksson, Ravna, er gode steds, er personnavn. Men Grønland for eksempel, på samme som Grønland, den er også høyt opp på person, som person.
Jason, det er navnet på båten, så det er jo greit nok at den er godt, den er like bra som person som sted utifra det perspektivet vi har her. Så selv om Jason også er et person. Når det ser vi at nedover, går vi nedover lista her, så finner vi egentlig gode, gode navn på personer. Fox er et annet båt, så også er greit nok. Nordensjøl og så videre. Godthåp kom også høyt opp på person, men 7 forekomster, men 51 forekomster som sted, så den kommer ut som sted da. Jeg liker han kapt an her videre nedover. Så de foreslåtte stedene da, blir da, hvis vi ser tilsvarende på den, sorterer jeg lista på stedene, så vil det da få Grønland, Godthåp, Norge, mens Grønlands da, som blir foreslått å være en person. Og det som er interessant da, er at denne lista ser ut som den er ganske god på forskjell da, på dokumentnivå mellom person og sted. Og det at et ord har såpass mellomting kan tyde på at kanskje han så på Grønland ikke som et sted, men kanskje mer som en person med en forstand. Men jeg skal ikke trekke den så alt for langt. Men da ser vi oss i form av flerårsuttrykk, sånn som kaptan og kappfarvel, og alle dem er også steder. Så vi ser her at dem, også de ordene da, som har for så vidt en høy skår på sted, blir person til syvende og siste. Hvis vi ruller ned her, så får vi også de som er mer entydige steder, sånn som Danmark, Amerika. Nansen har også fått 9 forslag som sted, men 23 som person. Mens andre ord her, så jeg kommer ned da. Kornok for eksempel er det 7 sted og 0 som person. Isafjord, Sibirien, og så da 6 som sted og ingen som person. Så det som er viktig da, med den, det vi kan si da, som et verktøy, så vil da den lista her kunne gi oss da, sånn her helt automatisert, hvis jeg skal rulle tilbake igjen og bare si litt om hva som skjedde med den NER, at vi får et forslag fra den kommandoen som heter NER. Og i tillegg så vil det også få da en del med, den foreslår også på enkelte ord som ikke er hverken sted eller person, men som er generelle ord. Men generelle ord det fjerner vi automatisk ved å slå opp i lista over vanlige ord, og dem kan vi ta bort automatisk. Så alle de listene her er helt generert bare fra programmatisk, ikke noe manuell arbeid som har gått inn i det. Og så vidt jeg kjenner den boka her, så har han her funnet mesteparten av de personene som er her og klassifisert dem riktig. Og han har også funnet mesteparten av stedene og klassifisert dem riktig. Også toårssteder, flerårssteder og ettårssteder. Det som har vært å merke seg her, da, det at, som man også merker som et mulig problem å arbeide videre, det er at hvis vi ser på Grønlands og Grønland, ser vi at Grønlands er en genitiv form av Grønland, så at det her er 2 stedsnavn som refererer til samme. Hvis vi legger sammen den her mentalt, så ser vi at Grønlands og Grønland kommer ut med 71-97. Så det er 97 forslag for sted og 71 forslag for person, så vil også Grønland vil komme ut da, hvis den prosesserer det videre som et sted som er korrekt. Men det er også viktig å ta med seg at i problemet med navngjenkjenning, så er det ikke bare å finne navnene, skille dem fra hverandre, men også finne ut hvilke navn er som hører sammen, hvilke morfologiske kategorier har du. Det finner ikke minst også da, hvis vi går tilbake til det vi snakket om med organisasjon og produkt. Så hvis du kan si har en Audi, for eksempel bilen, så har du fabrikken Audi. Men du kan også si Audien i bestemt form, og da har du morfologisk markør på, som også må analyseres. Så det som er veien videre herfra, det er å forbedre den nærheten, også da disambiguere, og det vil si skille mellom. Det beste er å kunne også kunne skille da, mellom på setningsnivå. Men la oss si for litterær analyse og for litterær geografi ser det ikke ut som det er like viktig som det for eksempel vil være i analyse av nyhetstekster. Så hvis du ser ordet Aftenposten, så er det viktigere å kunne vite om det er aviser eller om det er organisasjon, firmaer Aftenposten er snakk om.
Mens i bøker og litteratur så ser det ut som at har du et godt grep på dokumentnivå, så har du egentlig den grovklassifikasjonen du skal ha. Så det betyr at for praktiske formål så vil en sånn nail som den vi har her, vil være bra nok, ser det ut som, og gi egentlig god nok jobb på det litterære nivået utifra det eksempelet her. Så da er det bare å følge med for neste kapittel i utviklingen av nail. Og da sier jeg takk for meg.